Hei! Da er det video 6 i grunnleggende bruk av Google Regneark. Det skal handle om å låse fast noe i en formel. Det er en sånn ting som hvis du får det til, så sparer det deg for en god del arbeid. Så jeg håper du er interessert i å lære om det. Her er en liten oversikt over noen varer og prisen på dem. Bukse, genser, sokker, t-skjorte og sko. Her er 20% rabatt på alle de varene, så det skal jeg rekne ut i den kolonnen her nede, hva 20% rabatt blir for hver enkelt vare, og så hva da tilbudsprisen blir for hver enkelt vare. Her blir det mye som i forrige video, som du kanskje nettopp har sett, om å kopiere formler. Jeg skal først starte med å rekne ut rabatten på buksa her. 500 kroner, og det er 20% rabatt. Da er det 500 ganger 20% som står her borte. Det har jeg skrevet opp litt for seg selv der borte jeg selger. Da er rabatten på 100 kroner. Og så, som du kanskje forhåpentligvis husker fra forrige video, så går det an å kopiere nå en formel nedover, slik at du slipper å skrive inn en ny formel for hver linje. Da var det å ta tak i nede i hjørnet her, klikk og dra nedover. Men da ser vi oss at det blir 0 kroner på hver enkelt. Da er det noe som ikke stemmer. Det er fordi, i motsetning til forrige video, da jeg hadde alt på samme linje, så har vi her 500 ganger 20%. Det stemmer bra, men i neste linje så har alt flyttet seg ned et hakk. 400 kroner, men da har jeg også her borte flytter seg ned et hakk automatisk. Og der står det ingenting, så da blir det nødvendigvis 0 kroner igjen her. Det blir feil. Så, det med å låse fast en celle i en formel, låse fast noe i en formel, det menes altså å låse fast den cellen her borte, der det står 20%, hvordan jeg kan få den til å ikke hoppe ned et hakk når jeg kopierer formelen nedover. Det skal jeg gjøre nå. Jeg kan slette disse her. Da må jeg gå inn i denne formelen her. Og så må jeg putte inn et spesielt tegn. En spesiell kommando i formelen der. Den ser slik ut. Det ligner på et dollartegn. Og du finner den ved å trykke alt grr på tastaturet. Hold inne den. Og så fire tallet. Og den må inn før bokstaven og før tallet i den cellenavnet, cellereferansen. F3 er cellereferansen altså. Det er navnet på den cellen her borte. Og du må få inn det tegnet før F-en og før 3-tallet. Da har du låst fast den cellen der i formen. Hvis du nå trykker Enter, da blir det akkurat samme som i stedet her. Men når du nå kopierer nedover, så får du ikke 0 kroner som i sted. Da får du 80 kroner, og du kan kopiere videre nedover. Da blir ting riktig. Så jeg dobbeltklikker her nå og viser, da har den hoppet hakk ned der til 400, men den er fortsatt på 20% i den riktige cellen her borte, fordi den er låst fast. Så da ser du at alt stemmer. Den er låst fast F3 her borte. Så hvis du låser fast innholdet i formelen her, da kan du fortsatt kopiere en formel nedover, selv om dette tallet kun står en plass. Til slutt, tilbudspris. Jeg kan like godt gjøre ferdig det her. Sånn, da er det bare å kopiere formelen nedover. Og så summere til slutt. Der. Det var en ganske bra totalpris.